Ja, jeg heter Odd Skullerud og billedkunstner, arbeider med maleri og grafikk, bor på et sted som heter Kallrød i Onsøy. Og det er mitt hjemsted, jeg er derfra og har røtter dypt ned i bakken og i sjøkanten. Ja. Du, hva slags bilder stiller du ut her nå? Ja, de fleste er jo forholdsvis store malerier, og temaet er skogen og kysten. Og så grafikken min er raderinger gjort på aluminiumsplater, kobberplater, dyptrykk da. Og de motivene er varianter over maleriene. Mm. Så det kan være da et bilde som vi får se på en gjentagelse, eller en avveksling, en variant som trykk. Og de er ofte sort, hvitt, med bitteligere noe akvarell farge noen ganger. Ja, litt håndkolorert altså. Men det er Østfold som er i ditt hjerte? Det er det, ja. Det er dypt i din hjerte. Men jeg har tre landskapstyper. Min mor kom fra Kragerø-kanten, så det hender at jeg, den kysten der bak, ja, er vakker. Og far fra innlandet Indre Østfold, så dette bakkelandskapet innover mot svenske grenser elsker jeg også. Men det er jo selvfølgelig barndommens rike, Onsøy, som dominerer.